Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Pia. Jeg Guro. Og i dag så skal vi snakke om roadtrippen vår som vi skal på i slutten av august, begynnelsen av september. For dere som ikke vet det, så skal jeg og Guro på en måte årets sommerferie til høsten. Og den går da fra 27. august til 7. september. Da skal vi ut og kjøre på norske veier. Ikke hele Norge selvfølgelig, fordi at det rekker vi ikke, men hvem vet hva vi finner på neste sommer. Vi skal ut på en roadtrip, det jeg og Guro som reiser. Hovedmålet vårt Bergen, men vi har noen stopp på vei til, og vi har noen stopp på vei hjem. Tidlig lørdag 27. august så kjører jeg og Pia fra Moss. Det første som skjer er jo at vi tar Moss-Horten-ferja. Fra Horten så går turen til Bø i Telemark, hvor vi bare har satt av et par timer. Vi har bare lyst til å titte litt rundt, og hvis selvfølgelig hvis noen av dere er fra det området og har lyst til å komme og si hei, så følg oss på Snapchat, for det er på Snapchat og Instagram som vi kommer til å annonsere hvor vi er til hvilke tider. Så det hadde vært veldig hyggelig om noen av dere hadde lyst til å komme og hilse på. Fra Bø i Telemark så går turen videre til Porsgrunn, hvor vi også skal ha et par timer og bare titte litt og kanskje møte noen av dere, hvem vet. Så fra Porsgrunn så går turen videre til Kristiansand, og i Kristiansand skal vi ha vår første overnatting. Der skal vi bo på Budget Hotel, tror jeg det heter. Ja. Kristiansand. Veldig, altså vi har jo aldri vært der før, så vi vet ikke hvordan hotellet er og sånn, men der har vi i hvert fall booket oss et rom for en natt. Og det tror jeg blir veldig alright å få en natt i Kristiansand. Kristiansand er også en by som vi ikke har vært så mye i, selv om det egentlig ikke er så langt dit. Dag 2, altså søndag, kommer til å være en kort reisedag. Da skal vi bare reise fra Kristiansand til Stavanger, der vi skal ha natt nummer 2. Stavanger er en by jeg og Guro aldri har vært i, og derfor så ville vi gjerne stoppe innom der. Der skal vi få litt av en opplevelse. Vi skal sove ombord på en seilbåt. Seilbåten har vi booket gjennom nettsiden airbnb.no, og jeg tror jeg har vært ombord på en seilbåt en gang før, men jeg har aldri sovet på en. Så jeg merker at jeg er veldig spent, men utrolig morsomt. Og vi skal også til og med få en liten seiltur. Hvis været er greit. Ja. Igjen, i Stavanger, hvis det er noen som bor i Stavanger og har lyst til å møte oss, så er det bare å følge med på hvor vi befinner oss til visse tider, så ser dere oss sikkert, og da er det bare å komme bort og si hei. Dag nummer 3, som da er mandag 29. august, yes, den tok jeg riktig, så går turen fra Stavanger til Haugesund. Haugesund, der skal vi være noen timer, se oss litt rundt, det er heller et sted vi aldri har vært. Kom og hils på hvis dere bor der eller i nærheten. Og så går turen da fra Haugesund til Bergen. Og i Bergen, der skal vi være i fire netter. Ja, det er det. Og vi gleder oss så utrolig mye. Og i Bergen så har vi jo vært så heldige å få lov til å sove hos Grim og Thea. Vi linker kanalen til Grim under her. Vi gleder oss så mye til å møte dem. Vi har aldri møtt dem før, vi har bare snakket sammen sånn på YouTube og litt på Facebook og sånne ting. Men vi er så takknemlige for at vi får lov til å bo hos dem, fordi at for det første, det sparte oss litt penger. Selvfølgelig så skal vi skal varte opp med middag, og altså, det er ordentlige greier altså, når vi får lov til å bo hos dem. Det er ikke noe sånn takk og så farvel, liksom. Nei, nei. Så i Bergen, der har vi ikke så mange planer enda om hva vi skal gjøre. Nei, vi skal på akvariumet. Ja. Også, der hadde vi aldri vært. Nei, og så håper vi jo det at siden vi skal bo hos Thea og Grim, og de er jo lommekjent. Jeg vet ikke hvorfor jeg har satt sånne, for de er sikkert lommekjent. Så kanskje de har noen tips til morsomme ting vi kan gjøre. Og igjen, bor dere i Bergen eller i nærheten og har lyst til å komme og hilse på, så er det kjempeleit, altså, for vi kommer jo til å bevege oss ganske mye rundt i Bergen. Ja. Jeg har hørt veldig mye sånne positive ting om det å sitte og spise på brygga i Bergen. Ja. Så da må vi kanskje sitte og spise på brygga i Bergen. Du kan ikke være i Bergen uten å spise på brygga, nei, vil jeg si. Vi reiser fra Bergen fredag 2. september. Jeg allerede nå så merker jeg at det kommer til å bli trist. Men vi får heller dra tilbake til Bergen en annen gang. Og da reiser vi videre til Beitostølen. Beitostølen er et sted jeg har vært mange ganger.
Det er et sted som faktisk er ganske spesielt for oss, og jeg gleder meg veldig til å dra tilbake. Det skal bli litt rart å være der så tidlig. Vi pleide å være der om vinteren og i vinterferier og sånne ting. Yeah. Men det blir jo veldig fine sånne turområder og sånne ting. Vi har leid oss en hytte gjennom booking.com. Ja, og der booket vi også hotellet i Kristiansand. Ja, så vi skal bo på en liten hytte i 2 netter på Beitostølen, og det blir nesten der det blir sånn ferie med liksom ta med vårt noe brettspill og liksom virkelig kose oss og slappe av på en måte da. Fra Beitostølen så går turen videre til Bøverdalen og Lom, som er der farmor kommer fra. Vi har ikke helt bestemt oss om vi kommer til å sove over der, eller om vi kommer til å dra videre derfra samme dagen. Det som er at vi har da 3 netter før vi skal være i Oslo den 7., for da skal vi på en konsert, og det er derfor vi skal på en måte ende reisen der. Vi har så derfor 3 netter vi ikke vet helt hvor vi skal være og hva vi skal gjøre enda. Vi vet at vi har noen stoppesteder fra Beitostølen og ned til Oslo som vi har lyst til å ta. Det eneste er at det er ikke den lengste ruta, så å bruke 3 dager på den kan bli ikke vanskelig, men det blir nok noen lengre stopp da på den turen der. Ja. Men det gjør ikke noe, det klarer vi. Men det har vi ikke helt planlagt enda. Så det blir sånn to be continued akkurat på hvor de 3 dagene kommer til å være. Ja. Det her er jo en sånn oppdatering 1 type video. Vi kommer til å oppdatere dere når vi vet noe mer som vi kan dele med dere. Så det kommer da helt klart en overnatning del 2 type video der vi forteller dere hva vi gjør de 3 siste dagene. Men det er da altså roadtrippen vår. Vi gleder oss veldig. Jeg merker at det er hele sommeren til, det er liksom, åh nei! Men vi har fortsatt litt planlegging igjen å gjøre, se om vi finner ut noen småting som vi kanskje bør få med oss i de forskjellige stedene. Hvis du er fra et av stedene vi har nevnt, og vet noe du synes vi bør få med oss, om det er et museum vi bør besøke, eller hva det nå måtte være, så legg igjen en kommentar og del det med oss. Vi trenger ting å gjøre på denne ferien her. Tusen takk for at dere så på. Vi gleder oss til roadtrip, og vi gleder oss til eventuelt å få møte noen av dere. Og så får dere ha en fortsatt fin dag. Vi snakkes. Ha det!